ska... Stina! Stoppa lite här. Okej, idag så ska vi göra scener 52. Och det... 502 var det. Idag ska vi göra scener 502. Och det som har skett förut för denna scen är att Johnny och Jimmy har gått skilda vägar efter att de blev uvänner då de skulle fördela överskuddet efter succéshowet Latten är lös på snippen. Är någon som har sett showet? Alltså vi har inte lagat, men hade vi lagat det så tror jag det blir helt prima. Superklasse. Sorry. Jimmy havner i rännestein som uteligger och har samtidigt fått den dödliga sjukdomen skablobaffkloatrikeltestropyteose. Du kommer inte du ska lägga tryck på de två F-erna och sen K-en och L-en alltså. På dem för som kun kan behandlas med saltavlejringar från armhulorna på långtidsfanger i kretsfängslet i Nepal. En kur kostar över 400 000 kronor plus moms. Och det har inte Jimmy råd till, så han har därför kun 2 dagar igen att leva. Johnny däremot träffar en rik änke som är villig att finansiera hans nya komishow. Men ett vindkast bringer ballongen ut av kurs och den landar i en park där Jimmy tillfälligtvis sitter på en parkbänk. Vi går in i scen där varmluftballongen landar med Johnny och änken ombord. Kör kamera. Klappe. Varsågod! Da tenker jeg varmluftballongen er skikkelig godt for tøy, jeg. Det er helt gærne, du må ikke hive dem ut. Mistet ringen min også. Du må ikke hive ut de sekkene, for da går vi opp igjen da, jo. Han hiver ut de sekkene. Det er... Ja, hun hiver ut smykker og gull og greier. Ja, men det var jo helt... Det var... Ja, men det ser helt fint ut. Ja, men tror du ikke den stiger opp hvis du kaster alt gullet ditt, da? Vi går videre herfra, ok? Det er jo alle smykkene dine som holder kjæra nede nå. Ok, bare gå videre herfra, jeg. Okay, følg med og posterer deg nå, så skal vi få til dette her. Vi ser. Nå var det da noe merkelig med den mannen, ja. Han har jeg da sett før. Johnny, du her? Men Jimmy, du her? Hva har skjedd? Johnny, jeg har bare 2 dager igjen å leve. Fy søren. Jeg har dessverre fått en dødelig sykdom, som kun kan kureres ved saltavleiringer fra armhulene til langtidsfanger i kretsfengsel i Nepal. Og Johnny, en kur koster 400 000 kroner pluss moms. Nei, men... Gud, stakkars mann. Ja, men da må jo du ha fått skablobaff klorid typetsis. Bryt! Nei, altså, jeg skal greie det, men det er et forferdelig langt ord. Veldig langt ord å si. Skablobaff klorid. Ikke så langt, da. Jeg vet ikke, jeg timing. Alle snakker om at timing er så veldig viktig for humor, jeg vet ikke. Jeg tror tvert om at timing er oppskritt. Alle drev om timing på 60-tallet. Jeg synes det var jo folk lei av timing. Og det var da vi i 4 frekke 4 faktisk gjorde det motsatte. Vi sluttet med timing. Sluttet helt fullstendig med det. Og det var jo ganske dristig på den tiden. Men vi er jo selv et levende bevis på at det er helt andre egenskaper som bringer suksess. Ikke nødvendigvis. Timing! For meg som trolldekunstner, så er jo hvert eneste ett av bildene mine nærmest for mine egne barn å regne. Så når jeg da av og til velger å selge et bilde, så er det veldig viktig for meg å vite hva slags hjem bildet mitt handler i. Det er veldig vondt for meg å tenke på at det kanskje foregår incest, sodomi, vold med stump gjenstand, knusing av kneskåler, brudd på hjerneskallen og sånne ting i et hjem der ett av mine bilder henger. Det er vondt. Derfor er jeg veldig nøye med at kjøperen undertegner en kontrakt der han går med på at jeg får lov å komme hjem til ham minst en gang i måneden for å inspisere at bildene mine ikke lider overlast. Det er viktig for meg. Det er skjøn, Helga. Det er mange som driver med bygdekunst oppi her. Det er mange som lager bildene på denne måten. Nei, sitten ser stille nå, bitte. Du skal bli oskvært til kanten her.
Nå er det fiks ferdig her. Det er slik, ja. Det blir 100 kroner, det. 100 kroner, ja. Det blir vi. Takk. Ja, wie schön, Helga, sind Sie. Bitte, Ihr Signatur, bitte. Wir haben hier keine Signatur. Können Signatur, ja. Ja, bitte. Ja, det skal jeg få. Ja, vielen Dank. Bare hold med position, dere. Position, jawohl. Ja, men, takk for feil, dere. Kommen Sie, kommen Sie. Danke, und... Sehr schön. Das ist sehr gut. Vielen Dank. Wiedersehen. Og glem å sette på korken når den ferdig. Så blir det fort knustert bak i der. Det godt å sette seg ned på litt etter en lang dag på arbeid. Dessverre fått en dødelig sykdom som kun kan helbredes med saltavleiringer fra armhulene på langtidsfanger i kretsfengsel i Nepal. Og Johnny, en kur koster 400 000 pluss moms. Men Gud, stakkars mann. Ja, men da må jo du ha fått skablobaf kloatikkel testo kloratikkel. Kutt! Vi korter ned ordet til pyteose. Ja, det jeg helt enig i. Fint. Det gjør vi alldeles ikke. Nei, det kan vi ikke gå om på, altså, ærlig talt. Hvorfor ikke det? Nei, altså, en sånn alvorlig sykdom må ha såpass mange stavelser, ellers er det mange som kommer til å tro at det bare er en lett forkjølelse, altså. Nei, og da, det er tross alt dødelig. Ja, og da faller vi til tabelen, så faller vi jo tross alt hele vitsen med scenen bort. Ja, det er jo noen av de største feilene med norsk film i dag, egentlig. Hva da? At scenen bare faller bort. Og det er tross alt Krølle meg som har skrevet manus her, altså, bare så det er helt klart. Ja, hva gjør vi da? Vi må jo ha en løsning. Lise Fjellstad jo med i denne filmen. Sånt det. Jeg har en følelse av at jeg har fått maks ut av henne nå. Jeg har et forslag, men jeg tror jeg kan løfte scenen veldig, altså jeg tenker på når ballongen kommer ned, og Jimmy sitter på benken der. Lepper! Vær så god! Sånn, da tenker jeg denne varmluftsballongen er skikkelig godt fortell, ja. Ja, vi er midt i en scene! Jeg har akkurat fortøyd ballongen her, ja. Så sur han blir. Åh, vær så god! Jimmy, du her! Ja. Jeg ser på deg, du ser ikke bra ut. Jeg ikke bra heller. Du, vet du hva? Jeg lurer på om du har fått den der dødelige sykdommen, jeg, som kun kan helbredes med saltavleiringer fra armhulene på langtidsfanger ved kretsfengselet i Nepal. Ja, det stemmer det. Hvor en kur faktisk koster over 400 000. Pluss moms. Du, vet du hva? Jeg har fått låne denne ballongen her av en rik enke. Åh? Hun ga meg 1 million kroner mot at jeg giftet meg med henne. Jeg trenger ikke levere ballongen før morgen tidlig. Vi drar til Nepal. Og siden det er torsdag i dag, så er kretsfengselet i Nepal faktisk oppe helt til klokka 10 i kveld. Hva er jeg med deg, Johnny? Det var han som gjorde det. Ta han liggende i hjørn. Jeg skal ta deg og gjøre deg voldtatt. Hva er dette her, da? Tante, hva er dette? Jeg føler seg at ikke du og jeg kommuniserer helt her, altså. Kan ikke bare legge inn scener sånn uten å spørre oss først? Det tross alt vi som har skrevet dette manuset. Har du følelsen at vi ikke kan snakke med oss, kanskje? Ja, spørre, vet du, så er det mulig at vi kan diskutere dette her. Det er jo for lettvint i dag, da. Hvis en kvinne vil hevne seg på en mann, for eksempel, så kan hun bare ringe politiet og si at hun har blitt voldtatt. Så tror politiet på henne. Og vi kjendiser, vi er jo spesielt utsatt, da. Vi har jo kjent Krølle i ja, mange, mange år. Og jeg vet jo at han kan miste hodet av og til. Det er ingen tvil om. Men såpass kan jeg si, til dags dato, så er det ingen som har greid å få noe på Krølle. Ikke fnugg er bevis. Jeg har aldri sett fire frekke fyre på scenen. Men hver gang de skal ha premiere på et nytt komishow, så ringer de meg. For det ligger jo i sakens natur at med så frekke gutter, så er sjansene for et injuriesøksmål svært stort. Men som deres faste advokat gjennom en årrekke, så kan jeg med hånden på hjertet si at det har gått over all forventning. Utenfor scenen derimot, så har jeg hatt litt problem med Krølle. For ikke så mange år siden så satt han faktisk i varetekt i forbindelse med en sedelighetssak. Men heldigvis så fikk jeg han raskt ut, for politiet hadde jo ikke fnugga bevis mot ham. Det går fint an å ta den der ballongscenen uten Krølle. Kan ikke bare si at Krølle hadde vært i forveien til Nepal, da? Publikum vil jo skjønne det.
Jeg får ikke øvestemme. Jeg kan ligge med tette, fine nærbilder på meg. Naturligvis liksom for å ha del I mine aller innerste tanker. Det tror jeg har vært veldig spennende, altså. Peik, vi kan ikke ta den scenen uten krøll. Nå gjør vi som jeg sier. Vi tar og benytter tida, og så gjør vi den enkla lilla scenen der Johnny skal si godnatt til Bodil som vil gå og legge seg tidlig på grunn av sin hittills mest dramatiske abort. Du skal altså si godnatt, sov godt, hun svarer I like måte. Så slukker du lyset, og så går du ut av rommet. Enkelt og greit. Ja, det greit nok at det en kort scene. Men at den dermed enkel, det helt uenig med deg, altså. Men ok, det greit, jeg skal gjøre det. Vær sånn, ikke glem en ting, da. Jeg må faktisk spille dette her, altså. Det gjør seg ikke selv, vet du, Svante. Men hver rolle, enten stor eller liten, så nødt til å spille med og prøve. Jeg har ikke fnugg av bevis. Ja, jeg kan. Om du en vakker sommerdag tøffer ut over fjorden forbi Ustøfyr, der flatbanken strekker seg ut I sør, og du der dreier østover langs de lomske kvislingene, med rasshølet hele tiden godt I le, da finner du den lille øya Hudløs. I generasjoner har denne bortgjemte perlen vært bærer av en levende kystkultur. Loshavn, fiskemottak, etc. Man skulle tro at et slikt sårbart samfunn ville blitt et offer for den moderne utvikling. Men de fastboende har overlevd til tross for at storsamfunnet stadig rykker nærmere. Og det noen som ikke har planer om å flytte fra Hudløs, så det tvillingbrødrene Pomor og Rino. For noen år siden så drev de landet I Køri her med et lite guttebarn oppi. Vi beholdt han. Vi tenkte vi kunne bruke han til noe. Vi lærte han opp til å dykke etter tomflaska ut I fjorden her. Han kunne være under en 5 minutters tid uten å trekke pusten allerede han var 10 år gammel. Det var svære lunger på den gutten. Ja, det var bare store gutten. Bare store lunger. Han for jo helt ned på 80 meters djup etter hvert. Han hentet av tomflaska for flere 100 kroner om dagen. Men så vokste han I hotell, da. Ble stor og fæl. Han var smerget. Og så ble han langfingret. Og så for han og skjøt inn I senga vår. Ja. Vi kunne ikke ha han lenger. Fælige greier. Nei. Så da fant vi fram Kørja, og så presset vi han ned igjen. Ja. Gå fin Kørja, Rino. Gå fine Kørja. Vis dem Kørja. Jeg viser Kørja, ja. Du må se Kørja. Var det en Kørja? Her har du Kørja, Hannes. Her Kørja, og du kan ta deg faen på det. At det var ikke lett å få den svære guttjævelen opp I den der lille kørja. Ja, vi måtte jo legge oss over begge to for å presse ned kørja. Han var jo så hille sprelsk sjø. Vi sjøsatte han på nordsida, og han sto ut sunnet for god bør. På siden har vi ikke sett han. Nei, han helt portegett. Men det rare var at dagen etter, så lå kørja forsynet meg I fjøra igjen. Men da var han tom. Han var tom. Ja, da var han til min da, nei. Nei, det var andre tider her på øya før. Da var det jo et yrandes folkeliv her. Og det var jo en far som var øyas store sønn. Han drev fram mange store prosjekter her. Han bygde jo skolen. Skolen, den lå jo borti der. Og han far, han hadde jo over 40 hester gående på sommerbeite oppi der. Og det var jo hestene som drev bakeriet. Bakeriet, det lå omtrent der ute I. For skyen, han stod jo mye lavere før. Men så steg han, og bakeriet ble liggende under vatten. Ja. Og de forsøkte å drive et års tid. Men så måtte de legge ned. For det viste seg det at det nytta ikke å drive bakeri under vatten. Nei. Og hovedgata her på øya, den jo oppkalt etter han far. Fred over hans minne. Men dagen på mor, jeg har glemt å trekke inn garnet. Det har jo ligget ute over en time allerede. Ja, men da må vi få ræva I gir. Ja, kom igjen. Ja, denne var tung, gett. Helvete, svære greier. Kommer kilo med det her. Det fine saker. Men har du sett hva fangst det her var? Hva nummer de bruker I sko? Det står 40-45 på sokkerne. Ja, men da kan du ta det her. Jeg tar det her. Var det to også? Ja, det fint. Ta den der også. Hva det? Det kake. Det kake, ja. Bruker til påske.
Vær fint. Det flaske her, da. Ja, men du. Du, Pommo, se her. Her har du noe. Se her. Kom her en sånn påse med sånn hvit ulveren som han finner før. Men den kan vi ha. Den tar vi. Det var en artig pulver, det der. Litt beisk i smaken, men den god på brødskiva. Jeg så på Adelino nå, og det ikke første gangen. Rino! Rino! Synes ikke du rupt kjapsen i dag? Rino! Ja, ja. Jeg får kanskje rupsa han selv, da. Eller, om du skulle rupsa han dobbelt i morgen, kan du tro? Kjapsen er du deg like forbanna. Ja, ja. Kjapsen er du deg like forbanna. Jeg skal ikke legge skjul på at jeg sitter inne, men jeg føler at jeg har gjort opp med samfunnet nå, da. Det var jo ikke riktig det jeg gjorde, men nå har jeg jo roet meg og fått unge og greier. Så jeg håper jo at guttungen skal greie seg bedre enn jeg gjorde, da. Men, gudskjelov, kriminalitet er jo ikke arvelig. Si morna til pappa da, Petter, så kommer mamma og henter deg i to tida. Morna, pappa. Ha det. Kjør kamera! Og vær så god! God natt, da må du sove godt! Nydelig, Bodi. Perfekt. Kjør kamera! Og vær så god! God natt, da må du vil. Sov godt. God natt, Janne. Ja, men hva er dette her, da? Er det opptak? Ja. Jeg så at det var pølse, så sa han at du ikke skulle tilbake noe mer. Nei. Det er pølsen. Kjør kamera! Bare, bare! Og vær så god! God natt, Bodil. Sov godt. God natt, Janne. Husk meg et litt øyeblikk, Fante. Jeg vet ikke hva som ikke stemmer helt her. Jeg synes det er veldig dødt her, altså. Altså, jeg skal tross alt være en slags handelkraftig helt i den scenen her også, som jeg er det i hele filmen. Skal ikke rett og slett ta et par innbrudstyver, og en 3-4 voldtektsforbrytere som bare kommer krabbende inn gjennom vinduet der for å ta Bodil? Og så er jeg der og bare fiker dem opp, og så kan jeg si god natt til henne, og så kan jeg gå ut. Er det noe? Hei. Det står jo overhovedet ingenting om det i manus. Jo, jo. Vi må jo kunne snakke om dette her. Altså, det er jo totalt Krølle og jeg som har skrevet dette manuset. Vi må jo kunne ta 5 minutter på det. Hvis jeg løfter filmen. Greit! 5 minutter! Det er klart, hvis man har et kjent ansikt, så er det ikke til å komme forbi at mange kvinner tiltrekkes av det. Mange kvinner er også faktisk villige til å gå meget langt. Og det ville jo vært fristende kanskje å utnytte det, men jeg synes at vi kjendiser der må kjenne vårt ansvar. Don't use it if you don't mean it, sier noe jeg da. Det finnes et eget språk mellom mann og kvinne, et slags ordløst språk som bare baserer seg på bevegelser og øyekast. Hvis man ikke behersker det språket, så kan man rett og slett glemme å komme i kontakt med en annen kjønn. Følg med her nå. Her tok hun helt tydelig signalet mitt, og hun kjente meg sannsynligvis igjen også. Og det hun mente å si i klartekst var at hun var interessert i kontakt, men ikke akkurat her. Bli med utenfor på god avstand, så kan vi snakkes når vi kommer utenfor, sa han. Skjønner du hva jeg snakker om når jeg snakker om et spesielt språk? Oi, sa han, unnskyld. Jeg hører du driver og antaster våre kunder. Prøver du tilnærmelser? Nei, jeg skulle jo bare... Ja, det kan vi ikke ha noe av. Du må forsvinne med en gang, ellers må jeg ringe politiet. Altså, hør til, vet du ikke hvem jeg er? Nei, du må gå med en gang. Jeg er Krølle fra 4 frekke fyrer, og jeg skulle bare fortelle henne. Ja. Ja, men hun sa... Ja, kom igjen. Jeg skulle bare vise. Ja, hjelp. Jeg er 4 frekke fyrer. Ut! Fra 4 frekke. Ja. Krølle. Kjør kamera! Vær så god! Se bak deg, Anne! Hei, hei, Janne! God natt, Bodil. Takk i like måte. Sov godt. Takk! Den var god. Det var alt for i dag. Da kan du, Bodil, også bare gå hjem. Det var alt for i dag. Det gjelder alle sammen. Takk. Det gjelder deg også. Hallå.
Hallå. Du kan gå hem nu. Men i helvete, jag tror mannen är död. Nej, jag slutar att göra till nu. Du är så satt på en statist här, så det är jag som spelar huvudrollen här. Men få fatt din läge för fan, mannen är ju verkligen död. Det ska jag få inte, jag har skylla på det. Jag bara spelade rollen min. Den som är på leken får ju tåla steken. Det må være mulig å få tak i statister som kan jobben sin her, altså. Det er vel noen av de største feilene med norsk film i dag, det at det er ikke noe holdbarhet på statistene lenger. Fikk du se en? Yes, av meg, ja. Gikk det med så mye film til den korte scenen? Kommer ikke å si at ikke film er egen kunstart, da. Det samme av det, bare blir bra. President. Jeg vil gjerne være behjelpelig med å svare på representanten Hagens spørsmål om hvorvidt det er noen i denne sal som kjenner til en bra frisør som kan overta ansvaret for hans kones hår etter at hennes faste frisør nylig avgikk ved døden. Jeg har foretatt noen undersøkelser, og det viser seg da at det kun finnes én dyktig frisør her på Østlandet som mestrer såpass høyt hår som fru Hagen bærer. Metoden han bruker, den går i korthet ut på følgende. Kunden heises opp etter føttene slik at hun blir hengende med håret ned, og hele manken senkes deretter ned i en trykkoker som sprengkoker håret i sukkerlake i opp til en halv time. Hele manken blir deretter tilsatt en to komponents armeringsmasse som skal herde i 24 timer. Og til slutt så blir hele frisyren konservert i et tynt lag med brandsikker, flytende glassfiber. Da håper jeg representanten Hagen har fått et fyllestgjørende svar på sitt spørsmål. Takk, herre president.